Kamera og stativ, og finner vi en bra bakgrunn, og filmer litt der da. Vi har lagt ut over 40 filmer, tror jeg, og ja, det gjør vi for at vi skal få tilbakemelding på det vi gjør da, fra folk rundt om I hele verden. Det vanskeligste trikset jeg kan, tar ballen opp med venstern, og tar den rundt med høyeren den veien, og venstern den veien, før du tar den opp med venstern igjen. Hvis du skjønner. Hvis vi feter det vi har øvd på lenge I kveld, så håper vi kan gå videre til semifinalen. Og kanskje vinne hele norske lenter. Ta godt imot Brødrene Fagerli! How long I've been on ya?